Bak lukkede dører. Stalin, nazisten og Vesten. Av Lorenz Rees. Boken forteller historien om Stalins forhold til sine allierte under andre verdenskrig, først nazisten og senere Schuyler og Roosevelt. Ved hjelp av dokumenter og intervjuer med øyenvitner, gir forfatteren et innblikk i de dramatiske og hemmelige avtalene som bidro til å gjøre krigen mulig. Her register. For å lese mer om boken, klikk linken under.